hit, kanskje vi skulle si det. Jeg ble bare plutselig minnet på om det. Det skjedde under her i går. Det skjedde helbredelser her i går. Det skjedde at folk opplevde den hellige ånd og ild. Og det er bare det vi vet. Og vi har forventning til Jesus i dag. Ikke tenk på det at du fikk noe i går. Du kan få noe i dag også. Ikke stopp hos Jesus. Det er ikke botten der. Flere mikrofoner, akkurat som jeg ikke klarer meg å prate. Kjære Jesus. Jeg håper du klar til å høre ordet. Vi har jo startet for lenge siden, men jeg startet møte klokka 10. Jeg regner med du var klar da også. Ja, men det er noe med å komme forberedt til møte. Det tror jeg er utrolig viktig at man kommer forberedt, for jeg har hørt at møtene før i tida, de var sånn at folk faktisk lå på kne i bønn før møtet. Og jeg tror at det er ikke sånn at alt var så mye bedre før, det er ikke det jeg mener. Men jeg mener at noe av arven har vi faktisk glemt å ta med oss. Fordi at jeg merker det at veldig mange ganger så er det sånn at man kommer heseblesans ifra et eller annet. Noe som har, altså det er alltid et eller annet som skjer, det kan du være helt sikker på. Det er noe som skjer som gjør at du ikke har full fokus for rett før du skal på et møte. Og det er mange ganger som når, jeg skal være forsiktig, så jeg, for det er jo folk som kan kjenne seg igjen, men det er jo på et annet sted som jeg vet, altså, så er det liksom noe av det første jeg hører i gangen er sånn der, ja, men jeg har hatt så fælt på jobben, altså, nå vet du, det er så mye på jobben nå, at jeg vet ikke, og jeg klarer nesten ikke, jeg har ikke klart noen ting, jeg skulle ha ordnet det, og det er liksom det første jeg møter, er denne her frustrasjonen og disse her tingene der, og det er klart det er godt å komme sammen og dele liv. Men når vi skal komme sammen for en gudstjeneste, så synes jeg det er greit hvis man klarer å legge disse tingene igjen på utsida døra, før vi går inn.
For vi kommer sammen med de hellige. For å være sammen og være helliget Herren. Ja, vi er jo det ute også. Vi er jo det selvfølgelig. Men vi kommer sammen og vi skulle ikke trenge å måtte varme opp ånden vår i en time og to før vi kom på møte, før vi mottagelige. Vi burde egentlig være oppvarmet hjemme. Jeg ikke så god på det alltid, men det hender jeg prøver da. Men jeg synes det veldig godt det å kunne samles før møte, bare å være i tilbedelse. Og for deg som det er uvant for, så gjør ikke det noen ting. Det er bare å føle deg helt fri. Men det er veldig godt å kunne slippe, liksom glemme alt som er hjemme, og glemme alt sammen, og bare ha fokusen rett på Jesus. For vi samles om hans navn. Og det tror jeg er så utrolig viktig. Noen av dere var her i går. Har dere sovet godt? Ja. Det var en veldig, veldig god kveld i går. Jeg kjente det var en sånn omsorg iblant de hellige. Fordi at jeg gikk jo og gjorde mitt i ettermøte selvfølgelig som jeg pleier. Og dere tok hånd om hverandre. Og betjente hverandre. Og holdt rundt hverandre. Og det er menighet, selv om man ikke tilhører samme menighet. Det er det som er når vi tar vare på hverandre, og vi ikke bare venter på at predikanten skal komme liksom, og kabom et eller annet sånt nå, men at vi setter oss i bevegelse og bruker det som Gud har gitt oss. For jo mer du bruker det han har gitt deg, jo mer vil du se at da fyller han på mer. Og det er sånn vi starter det lille, men etter hvert som vi bruker det lille vi har, så vokser det, og når vi tømmer det ut så fyller han på, og vi tømmer det ut så fyller han bare på enda mer, og så blir det bare sånn. Vi har alle begynt et eller annet sted. Det er ingen som reiser seg og tyder perfekt første gang. Det er, ja selvfølgelig, altså det kan jo skje hvis den hellige ånd er så ekstremt kraftig at han er nødt til det akkurat der og da, men det er så sjelden. De fleste de stotterer og de stammer, og du kommer med en halv setning. De er normalen fordi vi er mennesker. Alle begynner et sted. Også når det gjelder de første gangene med sang og sånn, jeg tror ikke de er født med perfekt soprano, altså. Jeg tror ikke det er noe med det at stemmen må trenes opp. Det er sånne ting som skjer, så vi må alle begynne et sted. Jeg synes det var så fantastisk i går å bare kunne ha tillit til det som Jesus har lagt ned i de som var her, til at det flyter. Og det er fantastisk når det er sånn, for hvis alle skal vente på meg, så tar det tid. For jeg bruker den tiden jeg trenger. Jeg bruker den tiden jeg trenger med det mennesket. Om du haler og drar meg, det hjelper ikke. Jeg bruker den tiden som jeg kjenner at Jesus ber meg om å gjøre. Og når jeg kjenner at det jeg har å gi, det jeg har gitt, først da går jeg videre. Så å vente på meg, det kan ta tid. Men jeg driver over meg da. For at vi skal jo til Uganda, Ida og jeg. På tirsdag. Og der har jeg hørt det at der er de vant til lange møter. Og det passer meg ypperlig. Fordi at her er vi jo vant til det. Her oppe så har jo vi har i hvert fall møter som er 3-4-5 timer og mer. Det er liksom ikke sånn at du har liksom sånn time-out rettelagt sånn, akkurat at man skal rekke hjem til nyheten eller Hotel Cæsar eller hva det nå er folk ser på. Jeg vet ikke hva folk ser på, for det er så forskjellige, interessene er forskjellige, og i det hele tatt, og det er ikke noe gærent i det, men det er noe med det at når Guds ånd skal flyte uhindret, så hender det at vi trenger litt mer tid. Det er vi som er trege, ikke han. Vi trenger litt tid på å på en måte få omjustert hodet til å høre hva han har å si. Og hvis du vet at, nå renner tida ut, nå må jeg hjem, fordi at nå låser de døra og blinker med lysa og sånt, og det er klart at det blir litt sånn. Men hvis du synes jeg prater for lenge her når vi er sammen denne helgen her, så er det bare å gå hjem. Altså, det går helt fint. Jeg blir ikke sur. Jeg blir ikke fornærmet på noen ting. Det går helt fint. Da kommer jeg hjem på neste møte. Det går så bra. Så. Det kom faktisk noen ord fra Jesus her i begynnelsen. Vi ble jo samlet her. Vi sto i en ring, vi pleier å stå i en ring da, og bare fokusere på møtet, og det kom en liten hilsen fra Jesus om at han hadde ganske heftige planer for oss denne helgen, og det tror jeg vi skal stå på og gå på,
Og vi skal stole på at, at som jeg snakket om i går, at han er her. Jesus er her, midt iblant oss. Mm. Og vi skal ha to sesjoner nå. Vi vet jo aldri når de begynner og slutter, men vi prøver. Jeg skal prøve. For jeg har noe på hjertet, så jeg skal prøve. I sted så sto jeg her og tenkte, kjære Gud, hvis ikke jeg forsikter nå, så kommer jeg til å bare ligge her, og så må en eller annen preke. Fordi at Jesus, han er så kraftig på i dag. Jeg kjente at han var veldig... Jeg kjente den hellige ånd var veldig, veldig sånn, åh. Med sånn, ikke noe hardt, men bare sånn utrolig sånn, han ønsker å dynke sitt folk i sin kjærlighet og sin kraft og sin omsorg. Og det er sånn, la meg få lov det. La meg få lov å røre ved deg. Stopp lenge nok til at jeg får røre ved deg. Jeg trenger å røre ved deg, for han vil være sammen med oss. Han vil ikke at vi bare skal løpe rundt og gjøre og gjøre og gjøre, men han vil at vi skal la han få lov å røre oss. For han har skapt oss til fellesskap, til nærvær. Jeg har liksom vært litt usikker på hva jeg skal ta, hvor og når og så videre og sånn. Altså, de som ikke er her, de får det bare ikke med seg, så enkelt er det bare. Jeg gjør opptak, og hvis jeg er heldig, så er jeg skrudd på riktig knapp. Så det kan være mulig å finne det igjen på YouTube. Det tas bare opp kun det jeg sier, alt annet blir klippt vekk, så du kommer ikke på filmen hvis ikke du er midt i linsa. Det er litt, jeg hadde et sted jeg filmet, det var en han skulle ordne med kamera, og så hver eneste gang han ordnet, så ser jeg liksom på klippet etterpå, så ser jeg liksom hodet og øya hans liksom inn i linsa, og håret og alt sammen. Det er sånn litt vanskelig å klippe bort, men det var litt artig det. Litt artig. Overskriften for denne helgen her, det er noen av dere som har fått med dere ved å lese plakaten. Og noen av dere har jo fått med dere fordi dere var her i går. Men jeg skal gå litt videre på den. Og det er jo dette her med at Jesus, han ga meg overskriften. Personlig. Og overskriften er jo da, tro meg. Med utropstegn, egentlig. Tro meg. Jesus sier, ikke tro på meg. Det er en veldig stor forskjell der altså. Han sier, tro meg. Det er det jeg opplevde at han la ned i hjertet mitt. At det var veldig sånn, det var nesten så det bare buldret. At han bare sa så klart og så tydelig, så sa han, tro meg. Og der tror jeg det at vi har hengt oss opp, fordi vi tenker at vi må produsere tro. Vi må liksom, vi må hause opp vår egen tro. Vi er nødt til å ha tro til ditt og tro til datt. Men Jesus, han har ikke bedt oss om det. Han har sagt, tro meg. Tro meg. Tro det ordet jeg har sagt deg. Tro det jeg har gitt deg. Tro at når jeg har sagt det sånn, så er det sånn. Tro på meg som er ordet. Han er jo ordet. Og det står i Johannes, ikke sant, så står det, og ordet ble kjød og tok bolig blant oss. Og vi så hans herlighet, ja. Jesus er ordet, og han sier, tro meg. Og jeg tror det at, kanskje, jeg vet ikke hvordan det var før, for at jeg var ikke der. Men jeg vet ikke, jeg har et inntrykk av at det er, vi har så masse ord. Og vi siterer skriftsteder, jeg blir bombardert med skriftsteder, folk kaster etter meg skriftsteder i rent kjærlighet, så dynger de med skriftsteder. Det ene og det andre og det tredje og det fjerde, og de er så omsorgsfulle, og jeg får på meldinger, og jeg får rundt over, så får jeg skriftsted på skriftsted på skriftsted av forskjellige ting, og de, med masse tall da, så jeg må jo slå det opp da, for jeg husker jo aldri hvor noen ting står, for jeg leser ikke mer kapittel og vers, for det ble ikke skrivet sånn. Så jeg må jo slå det opp da. Det er jo ganske praktisk når man skal finne det igjen. Men når jeg leser skriften, så leser jeg det uten alle disse tallene. Men i hvert fall, disse ordene har så lett for de som bare, ja, og ja, det var fint, ja. Ja, det var fint. Ja, det der var fint. Det der var fint. Og det var fint, og det var fint, og vi har så mange fine ord. Men Jesus, han sier, tro meg. Og han er ordet. Og der kommer det her som, jeg stussa jo på det i begynnelsen om jeg skulle si så veldig mye om det, men jeg tror det er en hensikt, så jeg har lyst til
og vitne om hva som skjedde forrige helg, altså for 14 dager siden, når vi var I Ballangen. Det bare en ting jeg vil bare klare opp først, for det, tenkte jeg, det må jeg si få sagt et eller annet sted. Når jeg husker det, så glemmer jeg det alltid, men nå kommer jeg på det. Så hvis du bare setter en liten pause akkurat der nå, så skal jeg bare si noe annet, og så går vi tilbake. Greit? Altså, jeg må bare... De fleste av dere vet det. Men jeg har lyst til å avklare det sånn, hvis det noen som stusser litt på det at Ida og jeg henger så mye sammen. Jeg håper ingen har noe imot det. Jeg regner ikke med noen har noe imot det. I det hele tatt. Men vi henger ihop hele tiden. Jant over. Det og noen de tuller det som om vi et gammelt ektepar. Og noen spør, ikke sant? Dette her, hvor lenge har dere kjent hverandre egentlig? Og det ikke så lenge, skjønner du. Det ikke lenge som vi har kjent hverandre. Og det jo litt sånn spesielt at vi henger ihop hele tiden. Men du skjønner at det bare jeg skal avklare den her, for det står I Bibelen. Så står det, han sendte dem ut to og to. Amen. Og det jeg så glad for. Jeg så glad for at Jesus har gitt meg et menneske som jeg kan reise sammen, og min mann ikke har muligheten til å reise. At vi kan få lov å reise to og to. Og det som så fantastisk at når jeg ser det her med at jeg får lov å reise sammen med noen, så utfyller vi hverandre på en spesiell måte, fordi at Guds velbehag over akkurat det at han sendte dem ut to og to. Så hvis du har stusset på hvorfor vi henger så mye lag på en måte, så det rett og slett fordi at vi elsker at Jesus har gjort det sånn. Og plager det deg, så det akkurat det samme for meg å ta det med Jesus. Jeg tror ikke det plager noen da. Men jeg hadde bare lyst til å si det sånn, sånn at det kommer sånn, at vet du hva, jeg så glad for at Jesus gir oss det vi trenger. Og jeg trenger en id. Jeg ikke helt sikker på om id trenger en solfrid, men jeg trenger en id. Har du sett, du flyger etter meg med vannglass og alt mulig rart, og passer på at jeg får med meg både Bibel og alt mulig rart. Jeg trenger en id. Jeg passer på alle dere også da. Og jeg har noen åpenbaringer som helt vilde, og hun liker ikke at jeg skryter om, det bryr meg ingenting om. Absolutt ikke. Så bare, så der var pausen der, så der den avklart, da vet dere at dette her liksom, vi liksom radarparet som Jesus har satt sammen. Totalt ulike, men trives godt I lag. Så vi skal til Uganda. Og det har vi aldri gjort før. Så det kan vi helt sikkert. Så det trygt for meg å reise der, for jeg har ikke passet for meg. Ja, det var der. Og så var det å finne tilbake hvor jeg var en da. Kjære Jesus, jeg var I Ballangen. Halleluja for Ballangen. Halleluja for Sortland. Og etter hvert Harstad. Vi skal til Harstad snart. Det var fantastisk disse helgene. Men det som var da, var jo det at dette her ordet da, tro meg. Og det liksom, kjære vel. Jeg synes det vanskelig å fortelle om, fordi det så heldig for meg. Det så heldig, og det så rent, men jeg tror det meningen at jeg skal fortelle. Så derfor så velger jeg å gjøre det. Men det så heldig at jeg liksom så redd for at det skal, at det ikke skal holdes heldig. Ikke det at jeg heldig også, men altså det som jeg opplevde, synes jeg var så utrolig. For meg så det veldig heldig da. Men I hvert fall så var det så at vi hadde jo vært sammen da, I Ballangen, da gjør vi så noglønn sånn som her, men da vi sammen hele tiden. Det ikke sånn at noen bare kommer ramlende siden klokka 7 om kvelden. Da vi sammen og deler liv og mat og tro og tvil og alt mulig rart. Da vi sammen. Hæ? Ja, mange bor sammen altså. Ja. Men I hvert fall så var det så at på der sånn så jo møtene der frem til søndag kveld, for det jo et sånt hovedmøte på søndag kveld som vanlig annonsert, og da må jeg oppføre meg ordentlig. Jeg prøver. Ja. Men jeg så heldig da at på søndag formiddag så har jeg fri. Og da har ikke jeg noen på en måte noen oppgaver, ingenting. Jeg kan bare slappe helt da. Jeg har liksom ingenting å gjøre. Da har jeg da altså hatt møte fredag kveld og hele lørdag og betjent kanskje mellom alle møtene og alt det. Det var veldig deilig å ha litt sånn fri. Det veldig ok. Og denne gangen så var jeg veldig sånn sliten, jeg var veldig tom, og det var ikke noe særlig behagelig følelse når du kjenner at du har gitt hjerne, og du kjenner at det
Og det eneste jeg var desperat etter var, kan vi bare ha lovsang? Kan vi bare ha lovsang? Kan noen ti still? Ikke prate, ikke vitne, ikke så mye sånn greier. Jeg må bare ha nærvær og lovsang og tilbedelse og bare Jesus fokus. Og jeg var desperat, jeg ville finne meg et hjørne. Jeg ville gjemme meg. Fordi at det er noe med det at det er så godt å bare liksom stikke seg til siden og bare, åh, det er jo Jesus. Selv om du er sammen med de andre. Men jeg fant jo ikke noe hjørne da. Alle hjørner er jo opptatt i menighet. Man begriper det. Stakkars predikant prøver å finne seg et hjørne, så er de opptatt alle sammen. Ikke engang bakerste benk er ledig for predikanten. Skjønner ikke det. Men uansett da, så finner jeg jo da det her. Og så, jeg blir jo stående da på første benk da. Litt ut til siden heldigvis da. Men uansett, så, det hadde vært en veldig sterk helg, og utrolig mye som hadde skjedd, og jeg kjente på en sånn takknemlighet, en sånn. Så under lovsangen, og det var jo veldig, veldig, altså, lovsang er godt, men noen ganger når du er veldig sånn innstillt på at, åh, dette her er akkurat hva jeg trenger, så griper lovsangen deg så mye at den løfter deg. Løfter deg inn i Guds nærvær, hvis du lar den få lov. Og først så er jeg på kne, fordi dere vet at jeg er fælt å ligge på kne rundt overalt. Jeg synes det er fantastisk å kunne få lov å være på kne når jeg kjenner at jeg har lyst til det. Å ha den friheten. Det er ikke noe teknikk i det. Men i hvert fall så er jeg litt på kne, og så er jeg litt opp igjen, og jeg bare nyter det å bare være i nærvær, og ikke ha noe å gjøre eller si. Jeg skulle ikke vitne, jeg skulle ikke innlede, jeg skulle ikke, trengte ikke å synge engang. Altså ikke det at jeg, men jeg kunne egentlig bare være stille og bare nyte det her været da, og bare være til stede. Men i hvert fall så mens jeg står på denne måten, så blir det jo som om jeg skulle for eksempel stått der da, foran stolen der hvor Bjørn sitter, at jeg skulle stått der i det hjørnet der. Og mens jeg står der med øynene lukket, og hendene bare sånn delvis løftet, så kjenner jeg at noe skjer. Og jeg står der med øynene lukket og tenker, for vi hadde jo da snakket om dette her med at ordet ble kjød og tok bolig iblant oss. Og det her med at tror vi virkelig ordet, der hvor to og tre er samlet i mitt navn, der er jeg midt iblant dere. Og mens jeg står der sånn i denne her tilstanden, at jeg egentlig var helt tom og helt utslitt, jeg var ikke perfekt i det hele tatt, så får jeg se på en måte, mens jeg hadde øynene lukket, så står jeg liksom ut på siden sånn, hvis jeg kan tenke det. Og så plutselig så får jeg se i øyekroken min, altså for mitt indre, så får jeg se at noen kommer opp midtgangen. Jeg ser to bare føtter, som jeg skjønner etterpå beskrivelsen. Jeg hadde ikke ordet da, men jeg har dem nå. De var bronsebrune. Vakre. Og over ristet på dem, så jeg stoff. Mykt, hvitt stoff som bare bølget seg, som liksom ikke sluttet eller begynte noe sted, men det var så mykt, det var ikke normalt, det var ikke noe som jeg kan beskrive. Og jeg skjønte jo selvfølgelig, det skjønner jo du også, hvem det var jeg så. Jesus kom opp midtgangen, og det er jo sjokkerende nok i seg selv, men det burde jo ikke være det, for han sier jo, det er hvor to og tre samlet i mitt navn, er jeg midt iblant dere. Det burde jo ikke være sjokkerende egentlig at det liksom, han er her altså, men det er rart hvordan vi ikke tar ordet alvorlig da. Så vi tenker, ja han er her, ja han er her, ja og Jesus er her, ja amen, Jesus er her, liksom. Og så er vi der, men så er det plutselig sånn, Jesus, plutselig så åpner han øynene mine så jeg faktisk kunne se, og han kommer opp, og han har jo da på seg da den her hvite kjortelen. Og jeg ser gullbeltet. Det er prestetjenesten hans. Jeg ser gullbeltet om livet hans. Og jeg ser nederst på armene, så ser jeg jo da at den langarma, den her kjortelen han har på seg. Og jeg ser hendene hans. Og jeg ser merker her. Men det var ikke det. Men jeg tørte liksom ikke å se lenger opp. Jeg vet ikke hvorfor jeg ikke gjorde det, men jeg, i hvert fall, det jeg var mest opptatt av var liksom føttene hans. Jeg vet ikke hvorfor det.
Men han beveger seg med en sånn utrolig ro og majestet og en sånn verdighet inn. Og mens jeg ser utenfor mitt indre blikk, og jeg står jo sånn, så kommer han helt opp, og så stiller han seg rett foran meg. Og jeg har jo tenkt at når han gjør det, da skal jo han fortelle meg alt mulig rart, og vi skal ha en samtale, han og jeg, minst. Da skal jeg se han inn i øynene, og da skal jeg gråte, og da skal jeg le, og jeg liksom har tenkt, åh. Men det eneste jeg tryglet om inni mitt hjerte, for jeg sa ikke noe høyt, det eneste jeg tryglet om, Jesus, vær så snill, kan jeg få lov til å slippe å stå? Kan jeg få slippe å stå? Vær så snill, kan jeg få lov til å gå ned på kne foran dine føtter? Vær så snill, vær så snill. Det var det eneste jeg tryglet om, jeg burde jo sagt noe fornuftig. Noe hellig, Jesus, jeg elsker deg nå. Nei, det var bare, Jesus, vær så snill, la meg falle for dine føtter, vær så snill. Og jeg sto der og ba om tillatelse til å få lov til å gjøre det, og han sto der helt rolig, han sa ingenting. Men det var bare en sånn aksept, da. Og så får jeg lov til det, da. En eller annen indre dialog som altså han svarer jo på en måte, dere som har sett meg og hørt den, dere vet at det er ikke ord, det er liksom noe som skjer i ånd. Så får jeg lov til det, og jeg bare faller ned på kne, i lettelse og i kraftløshet, og blir liggende på kne, altså med hodet fremover, og så står han der fortsatt. Og så spør jeg inn i hjertet mitt, kan jeg være så snill, kan jeg få ta på? Det er merkelig hvordan vi er, altså. Jeg vet ikke hva jeg trodde skulle skje, men jeg hadde så utrolig lyst til å bare strekke handa ut når han stod der. Så i min kraftløshet, for du blir kraftløs når Jesus dukker opp. For hans hellighet og renhet er altså så enorm. Men så klarer jeg med kraftanstreng, så strekker handa mi ut da, forbi hodet og hår og alt dette her vaset som jeg har. Og fikk liksom lagt handa mi og fingertuppene mine opp og den ene foten hans. Og jeg kunne kjenne liksom at fingrene mine skalv litt sånn lett, men det var bare sånn, åh, endelig. Det var sånn, endelig. Og det gikk ikke noe kraft ut av han, det var liksom ikke noe sånn kabom, shabam, det var så hellig, det var så rent, det var så ekte. Og den der kappa hans, den var bare så utrolig nydelig, den var dekket med noe sånn, jeg vet ikke hva, jeg kan ikke beskrive, for det finnes ikke ord for å beskrive det, men den var dekket med noe sånn skimrende, rent, hellig. Jeg kan jo gjette, men det blir bare en gjetning, jeg tror kanskje det var at jeg så at den var dekket med hellig ånd. Jeg tror kanskje det. Men det blir min tolkning, bare sånn, du vet det. Men i hvert fall så, han står der lenge, og jeg ligger der kraftløs. Og så etter hvert så ser jeg at han begynner å bevege seg rundt i rommet. Der hvor de andre ba for og med hverandre. Og så tenker jeg, jeg må jo komme opp, jeg må jo være med, jeg må jo liksom hjelpe til, jeg må jo gjøre noe her, jeg må jo, herligheten, jeg har jo rørt ved Jesus, jeg må jo gi det videre, jeg er jo der. Vi hadde ikke krefter. Og så hører jeg bare han sier på en måte litt sånn inni hjertet mitt, han sier, Solfrid, hør. Hør. Og så ble jeg liggende der og lytte. Og så hørte jeg hvordan Guds hellige gikk rundt og ga hverandre hilsener. De talte Guds ord inn i hverandre. De ba for hverandre, de la hendene på hverandre, predikanten var slått ut, lederen på stedet var jo etter hvert slått ut, og den der pastoren her var ikke helt til stede, hun heller. Ida også. Men det var bare det der, ja, endelig, tenkte jeg. Vi har klart det. Vi har klart det. Disse helgene handler jo om å utruste de hellige til tjeneste. Det handler jo ikke om meg, eller noen av oss som betjener oss. Det er ikke det det handler om. Det handler om at vi skal utruste sånn at dere tør å gå. Og der jeg lå og lyttet
I all min svakhet så hørte jeg at de hellige beveget seg i nådegaver og betjente hverandre. Og jeg kjente det var så utrolig fantastisk å høre, og at det funker. Frukt av arbeidet. Dere skal gi dem mat. Dere skal gå. Og så, det var mye som skjedde, for dette pågikk, jeg vet ikke, sikkert en halvtime eller tre kvarter, eller hva, du mister tidsbegrep da, men det var litt sånn regning etterpå, så tenkte vi, man prøver liksom å analysere litt etterpå da. Men så ser han gå rundt, og så stopper han ved enkelte. Og han ser på dem med en sånn utrolig sånn velbehag. Men han bare ser, han gjør ikke noe. Han bare er det. Til stede. Midt iblant sitt folk. Han bare er der og bekrefter og fryder seg. Altså jeg kjenner liksom den her at det er en sånn aksept av Jesus. Han er der med sitt hellige nærvær. Han bare beveger seg rundt der. Og så stopper han. Og det, jeg kan vel egentlig si det, og så hører jeg han si, og det er bare så utrolig spesielt, så hører jeg han si inni meg da. Og da visste jeg hvor han hadde stoppet, for der står denne her unge mannen som sitter der borte. Han lå på gulvet her i går da. Foreløpig sitter han der borte. Så hører jeg bare Jesus sier, Matias. Jeg har kalt deg for navn, du er min. Men han sier Matias. Han sier navnet hans. Og mens han står der, samtidig som Jesus står der, så står Matias og blir betjent av en annen dame, som kommer med hilsninger ifra Herren rett inn i øret på. Hvem tror du viska det inn i øret hennes? Og jeg var litt, noe så fantastisk. Og så beveget han seg, jeg prøvde å formidle til de som var rundt meg, men jeg hadde så svak stemme at de sleit meg å høre hva jeg sa. Men, så jeg viska noe, og så prøvde de å høre hva jeg sa, og så når de endelig greide å få tak i det, så sa de det høyt ut i salen. Da. Og jeg prøvde å si, Jesus er her! Ja, Jesus er her! Jesus er her! Ja, halleluja, Jesus er her! Nei! Han er her! Det er sånn, hør det! Altså en sånn fortvilet sånn, han er, det han sier, ikke sant, er jo, jeg er midt iblant dere. Og så stiller han seg bak, jeg aner, jeg formidler, ja, nå går han og stiller seg bak henne, ikke sant, jeg formidler. Og så etter en stund så begynner det å skje noen greier borti et hjørne. Altså det er noen som er litt opptatt av å betjene og litt sånn forskjellig. Og ting skjer, og litt tumult, og litt sånn stoler som flyr, og litt sånn. Ja, noen som faller og sånn. Og det er jo, det er normalt. Det er normalt. I våre møter så er det normalt. Når mennesker møter Gud, da bryr vi oss ikke om stoler. Men i hvert fall, jeg ser Jesus bare stå, på en måte er i dette her. Og så etter hvert så har han da beveget seg, så stille, så står han egentlig rett foran meg igjen. Så jeg har han på en måte foran meg, men jeg ser han jo egentlig ikke, men jeg ser han. Og i det disse tumultene begynner å skje, så ser jeg at han snur overkroppen imot det som foregår. Og så begynner det å forsvinne for meg. For plutselig så begynte jeg å høre sånn, altså sånn type ting. Og latter er ikke feil. Latter er ikke feil, det tror jeg er forløsende. Men latter i kjødet? Jesus er ikke noe særlig glad i det. At vi kan ha det moro, det er en ting. Altså, jeg tror han har skapt humor. Men når du får den der som vi på en måte er tillært. For det som skjedde var jo plutselig at han begynte å forsvinne. Og jeg roper, nei, hysj, hysj, han forsvinner. Så, og da fikk jeg jo heldigvis hjelp. Altså, det var jo noen her som gikk at, hysj. Og da ble han klar igjen. Og så fikk jeg en lys tanke. Jesus, med det samme du er her. Det er solfrid språk, vet du. Det er godt han kjenner meg.
Men det samme du her, kan du ikke liksom helbrede noen folk nå da? For jeg hadde jo en del folk i tankene. Jeg tenkte, nå er du jo her. Og nå ser jeg at du er her. Nå. Og nå kan du ikke helbrede noen folk. For jeg visste jo om diverse forskjellige diagnoser i det rommet. Og jeg tenkte, nå. Yes. Nå skjer det. For vi synger jo om det. Vi snakker jo om det. Når Jesus kommer. Åh, da vet du. Så jeg snakket jo litt med en sånn inni meg, som gjennom det første æret, kan du ikke liksom bare dytte bort den foten, så den blir ordentlig, og så kan du ikke, liksom, jeg tenkte, yes, nå! Og så sto han bare helt rolig, og så var det som jeg oppfattet, at han sa at, nei, jeg har gjort det. Ja, det er dere som nå skal gjøre det. Jeg har gjort det på korset. Jeg har gjort det. Det er dere som skal helbrede syke, kaste ut demoner og alt det der. Det er det skriften sier. Det er det skriften sier. Det er vår oppgave. Og det er en stor ansvarsfraskrivelse å rope, Jesus, kom og helbred meg. For han har allerede gjort det på korset. Han knuste all sykdom. Jesaja 53 sier ganske tydelig at han allerede har gjort det. Å be han om å gjøre det, det blir å be helt feil. Du kan ikke be han om å gjøre noe han allerede har gjort. Da sier han, ja, men jeg har gjort det. Ja, Jesus, helbred meg. Ja, men jeg har gjort det. Helbred meg. Ja, men jeg har gjort det. Er det ikke så det stod skrevet? Ja, det er Jesus som døper i Hellig Ånd og Ild. Ja, det er Jesu kraft, og det er kun i Jesu navn at man tar imot helbredelse. Det er kun ved han og hans manifesterte nærvær. Men han har utrustet oss. Han har sagt, dere skal gå ut og legge hendene på de syke. Dere skal gå. Dere. Ikke bare predikanten, ikke bare profeten, eller hva man kaller alle disse her titlene og alt dette fantastiske greiene. Hver enkelt person har fått det her mandatet, og noen er ekstra utrustet med nådegaver, og takk og lov for det, for det trenger vi virkelig, men vi skal ikke lempe alt over på dem, for vi må gå. Vi må gå. Og det var så tydelig i det der besøket at jeg kjente så veldig klart og tydelig, for jeg tenkte, nå som du først er her, så kan du jo fikse dette, Jesus. Men nei, like rolig. Og det var i den settingen han sto litt på bortsida der hvor Mathias var. For dere som var i rommet, så vet dere det. Så bare vender han seg sånn delvis imot meg. Så sier han de to ordene. Så klart og så tydelig. At det buldret i mitt indre, og det har ikke sluttet å buldre. Og han sa veldig klart og tydelig og bestemt. Tro meg. Og så prøvde jeg å si det videre. Og så sier hun som da skulle prøve å få sagt det videre, sier, han sier tro på meg. Nei, sier jeg. Det var ikke det han sa. For det var jo ikke det. Han sa, tro meg. Og jeg tror det at han kaller oss tilbake til utgangspunktet, til å igjen tro han som er ordet. Igjen gå på det. Vi kan ikke gå på det vi føler. Vi kan ikke gå på det som er rundt oss. Hvis vi skal gå på det vi ser, så blir vi bare forvirret og motløse. Hvis vi skal begynne å sjekke kroppen, er den frisk, er den ikke frisk, så blir vi motløse. Vi må gå på det skriften sier. Når Jesus ble fristet av djevelen, sant? Hva var det han svarte med? Guds ord. Ordet. Ordet, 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 ordet. Det er alltid ordet som har høyeste rang. Og ordet heter Jesus Kristus. Det er han. Alt må bøye seg under han. Han er kongenes konge, herrenes herre. Han er midt iblant oss. Og han er her. Jeg kan ikke se han fysisk akkurat nå. Det kan jeg ikke sånn. Det kan jeg ikke. Men hvis jeg skal tro han, så er han midt iblant oss akkurat nå. Midt iblant oss. Og derfor
jeg så opptatt av la ditt navn holdes hellig. Hellig. Han er hellig. Han er hellig. Og når vi samles, så må vi gjerne snakke over kaffekoppen om hvordan livet er. Men når vi samles om han som er kongenes konge, herrenes herre, alfa og omega, begynnelsen og enden, han som er evig Gud, han som er midt iblant oss, så må vi hjelpe hverandre til å sette blikket på han. For det er han som er troens opphavsmann og fullender. Det er bare han som kan gi oss det vi trenger for å kunne legge hendene på mennesker, for å kunne formidle noe fra himmelen. For alt handler bare om Jesus. Ja, men hva med meg da? Hva med meg? Hva med meg? Nei, vet du hva? Det handler ikke om det, for du er død med Kristus. Du lever ikke lenger selv. Du har ikke noe du skulle ha sagt, jeg beklager. Ikke etter ordet, ikke etter skriften. Men han elsker oss så inderlig og så dypt og så mektig at han lar oss få lov til å surre og vimse og tulle og røre. Men jeg tror det at det nå begynner denne ånden snart å si, hør! Mitt folk må reise seg. Mitt folk må stå. Mitt folk må gå. Slutte på unnskyldninger og slutte å ta Jesus det som, ja, Jesus skjønner jo at jeg ikke har tid nå. Og jeg har brukt den unnskyldningen mye, jeg skal bare ha sagt. Hender til meg at jeg glemmer meg bort nå. Mennesker dør der ute uten å kjenne Jesus. Og det er ikke Jesus som skal gå og riste dem. Vi håper på at han skal åpenbare seg for hver og en. Men du er bærer av Guds nærvær, du er bærer av Guds rike. Så de skal møte Jesus gjennom deg. Sant? De skal møte Jesus gjennom meg. Og det er en sånn bit som jeg skal ta i neste runde. Som ser nå, jeg har nesten orden. Det er bare fantastisk. Det er helt utrolig. Men jeg kjenner Guds nærvær er så kraftig her. Jeg har kjent det så utrolig fra, ja, fra vi begynte bare å være sammen her før møtet. Så jeg kjente Guds nærvær er så enormt, og jeg tenkte på, jeg skal bare ta det før vi tar en liten pause, at jeg tenkte, for husk jeg fortalte, jeg sto der med øya lukket i lovprisning, i lovsangen, og kjente jo den her nærværsfølelsen, men da visste jeg at han sto der. Hvor mange ganger har jeg ikke kjent det? Og så har jeg ikke visst egentlig at da sto han rett foran meg. Hvor mange ganger har han ikke stått? Og du har kjent nærværet så enormt, så fysisk og så tett, og så du nesten har følt at det, hvis jeg åpner øya nå, så kan det hende han er der. Jeg skal fortelle deg en sannhet. Han er der. Så når vi søker Jesus og hjelper hverandre, så skal du vite at han er der. Søk mitt ansikt og ikke mine hender. For det er dere som er legeme som skal være mine hender. Amen. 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 Å, Jesus er så god. Er det noe rart i? Vi elsker ham. Er det noe rart i at vi bare, vi klarer ikke å la være å fortelle hvor stor han er, hvor mektig han er, hvor fantastisk han er. Og jeg forsto ikke egentlig hva jeg hadde opplevd før i dagene etterpå, så begynte det å synke inn. Hva var det egentlig han sa? Og hvorfor fikk jeg oppleve det? Det var ikke peiling. Men det var vel antagelig for at jeg skulle fortelle dere da. Går jeg ut ifra? Fordi jeg, altså, min gave er jo å snakke. Prate, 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 prate. Og hvorfor var det, hvorfor så ikke alle han? Jeg vet ikke. Det var ikke noe fortjenestemedalje i hvert fall, for jeg var ikke så heldig der jeg sto. Men Jesus er midt iblant, og så han sier, tro meg. Og når vi samles, så er det ikke for underholdning, for å slå ihjel litt tid, for liksom å finne en fin sang, og fortelle et dikt og alt det her. Og dikt er jeg veldig glad i, bare så du vet det.
hender til når jeg får klora opp et sjøl. Jeg veldig glad i dikt som inspirert ifra et menneskes indre. Så det, jeg har ikke noe imot diktlesning på et møte, altså bare ikke kom og si Solfrid, sa han det at det ikke var åndelig. Jo, det er veldig åndelig. Men jeg liker ikke å komme på møter og bli underholdt. Jeg er lei av å bli underholdt. Det er sånn jeg tenkte nå, for jeg stod stevneguiden, ikke sant, over hele, og hva som skal skje der rundt omkring, alle stevner og alt som skal foregå til sommeren. Jeg tenkte bare, sensurer det. Jeg orker ikke. Jeg orker ikke. Enda en politiker, og enda en fin sanger, og enda en fin tale, som har sikkert vært gjentatt 365 ganger før i året, og som er, liksom, jeg orker ikke mer ord. Jeg orker ikke mer fine samlinger, jeg orker ikke, og det er sånn, og jeg tenkte, Jesus, hvor kan jeg, jeg mener ikke å kritisere dem, for det er herlige mennesker, altså, det, og vi er der hvor vi er, altså, å gå på konferanse er jeg for, absolutt. Men jeg kjente det, vet du hva, jeg er så lei av å gå på møter hvor det ikke er noe nærvær. Og så er det kanskje to sanger da, du kjenner nærværet, kommer sigende inn og bare, åh, så deilig, åh, bare, ja, nå skal vi ha politiker ditt og da, skal fortelle om. Og det er flott at politikere er på møte. Men jeg har kommet for at de heller skal være sammen og møte Gud. Og når jeg har med ufrelste mennesker, så skal de møte Gud. Det er jo han vi har kommet for å tilbe. Det er jo han. Nå fortsetter jeg bare prate, og skal vi pause? Er det rart at jeg blir engasjert? Jeg er lei av kosemøter. Nå skal jeg tise til, for ellers kommer jeg til å si noe som jeg kommer til å angre veldig på. Så jeg skal... Kjære Jesus, vokt tunga mi. Særlig i ettermøtet. Takk, Jesus. Herre, nå takker jeg deg for at du jobber med oss. Takk at du jobber med oss gjennom denne lille pausa vi skal ha. Jeg ber her om at du bare forbereder oss på å tenke høyere tanker. Ikke tenke så smått, men tenke høyere tanker. Og at vi skal være oss bevisst at du er til stede. Og når vi løfter ditt navn opp, så drar du alle til deg. Så Herre, jeg bare ber om at vi skal fortsette å kjenne nærværet og sove.